Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi skal tenke når vi skal finne ut vinkelen mellom en linje i rommet og et plan i rommet. På denne figuren her sånn, så har vi et plan. XY-planen, det er det grå feltet her. Så har vi en linje som går på skrått gjennom det planet. Det vi er ute etter her er altså å finne den vinkelen som er mellom denne linja og planet. Og det vi kan gjøre da er å tenke oss at vi har en linje som ligger i planet under, slik som denne linje M her. Og hvis vi da skal finne vinkelen mellom disse to linjene, så kan vi gjøre det. Men la meg først gjøre oppmerksom på at det er litt avhengig av hvordan denne linja ligger i planet, så vil vinkelen variere litt her. Så hvis jeg flytter på denne linja under, så vil vinkelen forandre seg. Og da kan jeg lage et lite plan da, som spennes ut mellom disse to linjene. Så kan vi se på vinkelen mellom det, og da ser vi at når jeg flytter på denne linja, så ser vi at vinkelen endrer seg. Så den har en eller annen minste vinkel. Og da er det jo litt opp til oss å finne den minste vinkelen. Det er sånn. Og det vil være når, skal jeg taste inn riktig, den minste vinkelen, den vil vi ha når linja som ligger i planet, ligger rett under linja som går gjennom rommet, slik at planet som spennes ut mellom linjene her, står normalt på XY-planet her da, som vi har valgt som eksempel. Så når disse to planene står 90 grader på hverandre, da vil vinkelen mellom linja i rommet og planet her være minst mulig. Og måten man gjør dette på da, er å lage seg en retningsvektor som er da parallell med linja som går gjennom rommet. Og så må man lage seg en normalvektor som står normalt på planet. Og da ser vi at vi kan finne ut ved hjelp av skalarproduktet vinkelen mellom den blå vektoren og den røde vektoren. Og ut fra det så kan man da regne ut vinkelen mellom linja og planet, for disse to vil jo være 90 grader til sammen. Så det er da fremgangsmåten for å finne vinkelen mellom en linje i rommet og et plan i rommet.